Good morning, Andreas. Good morning, Mr. Klasbu. Ja, nok en podcast. Nok en podcast, og som du sa sist, nå føles det ikke lenge siden. Nei, nå det ikke lenge siden. Ja, jeg synes uken har bare løpet. Ja, nå går det fort, altså. Ja, det går det. Det også så deilig vær, og sommer har vi fått. Ja, men nå det litt for varmt. Nå det litt for varmt, ja. Jeg har nesten ikke sovet i natt. Nei, det varmt å sove om natta, det det. Men... Samtidig da, så ja, vi får tåle det om sommeren. Ja, nei, vi skal ikke klage, det er bedre enn... Sett på en vifte og ta ut den der vinterdyna av lakene, så ja, det har gjort for lengst. gjort for lengst. Ja, så nei, jeg får jagge håpe at det blir bra sommer. Det virker jo veldig lovende i hvert fall. Det er so far so good. Og mandag, en dag som de fleste gleder seg til. Ja, fy fader. Nå er den der, og nå er det vel egentlig mer eller mindre bekreftet, tror jeg, i alle ledd. Ja, de sa det på presskonferansen i går. Det er åpning. Bare løpe med de her restriksjonene da, selvfølgelig. Jo, det er klart. Men det tror jeg ikke er noe problem, fordi at nå har man liksom fått en sånn aha-opplevelse på at man ikke har et sted å trene. Mm. Da er du jævlig dum hvis ikke du prøver å følge litt grann regler og skal ødelegge noe nå, altså. Ja. Da, jeg tror det. Utrolig mange glade PT'er og trenende og fitnessfolk, ikke minst. Mm. Så det blir spennende. Det er veldig spennende. Ja. Du gleder deg, du også? Jeg gleder meg, jeg også, absolutt. Du skal trene på mandag, regner jeg med. Jeg skal nok trene på mandag, ja. Så får vi se hvordan rutinene blir fremover, da. Nå skyver litt på rutinene, så får vi se hvordan vi legger opp det. Men trening, det... Må vi i gang med nå. Ja. Man blir jo rett og slett litt sånn lazy da. Ja, for du har nesten ikke trent. Nei, det har jo bare vært sånn hint og her, og litt løping og intervaller og småstyrkegreier her og der. Og så, det er jo next to nothing i forhold til det man er vant til. Og jeg merker jo at man blir jo fort komfortabel med liksom litt slekkere også. Altså vi er laget litt sånn. Ja. Ja, det er komfortabelt og greit liksom. Så jeg tror rett og slett at det kan bli drithardt å komme i gang igjen. Ja, man er gira i starten og ja, nå skal jeg rett på gymmet liksom, men og du blir støl og sår og vondt og masse greier. Så det er ikke bare faktisk. Nei. Så. Men det er igjen då därför är nog lurt att starta lite försiktigt kanske bara två dagar i veckan så man inte klyner till med 4-5 och ja, så blir du bara dritlei. Jag tror nog oavsett hur mycket vi säger eller vem säger det där folk kommer till verkligen få smake på stölhet, sårhet och vonter nu alltså. För det får jag tror det är många som inte klarar. Det är bara rätt på full packe 5 dagar i veckan. Jo. Ja, det kommer ta helt av. Så, jeg har sett veldig mange av gymmene nå, Kalibergym, så er de Omekia her i Tønsberg, de åpner 1 minutt over midnatt. Ja, ikke sant? Det er kult. Med bemanning. Med bemanning. Ja, det er litt kult da. Det kommer så kø på utsida klokka midnatt liksom. Ja, det er mange som har gledet seg. Ja, 3 måneder har det vært stengt altså. Ja, det er helt sykt lenge. Helt sykt lenge. Det har aldri skjedd før. Nei, det har aldri skjedd før. Og det trenger ikke å skje igjen. For det, nei, så løp til gymmet, men bruk huet. Det er vel oppfordringen fra oss og alle egentlig. Mm. Vi kan ikke risikere at det blir stengt igjen. Nei, og i hvert fall følg litt regler, så disse reglene og sånn, sånn at man ikke kommer ut for at det plutselig blir en sånn ny smitteboom, og så får gymmet skylda liksom. Ja. Og så var det egentlig de der som... 10.000 menneskene som stod og protesterte oppå hverandre, ikke sant? Hva er din mening om det? Nei, jeg synes jo det blir helt utrolig dumt. Altså, ja, det er bra, altså, vi er enige der. Altså, casen er jo, og saken er jo for så vidt bra, ikke sant? Altså, Black Lives Matters, All Lives Matters. Men det er jo ikke noe nytt i hvert fall i Norden, i Norge, liksom. Jo, vi har selvfølgelig utfordringer her også, men at man skal tillate at 10.000 vi står oppå hverandre og spytter på hverandre nå, hvor folk har gått
går av grunne, mister jobben, stengt butikkene. Ikke kan være med sine kjære ved dødsbedden. Nei, ikke sant? Og så skal den gjeng med idioter få stå på torg i Oslo og kaste rundt seg med... Nei, det der det blir feil. Det blir feil. Så dumt at det... Ja, for det veldig, veldig delte meninger om det der. Men ja, det nok det. Jeg helt enig med deg. Det er nok delte meninger, men altså, sånn vil det være. Ja. Men det der synes jeg ble for dumt, altså. Ja. Jeg er overhovedet ikke noe nazi på disse reglene og sånn og sånn, men man skal respektere at du sier, ja, sånn er det, og vi må ta hensyn, liksom, så godt vi kan. Men det der er ikke hensyn. Nei. Det er ikke hensyn til noen, det er jo pisse på de som har... Nettopp. Gjort all den innsatsen som har vært nå, da. Ja. Så det synes jeg var tullete. Så hvis vi får nå en smitteboom som kommer derfra, så har vi akkurat åpnet gym, og sånn, nå må vi stenge gymmaen, for nå har det gått opp. Mm-hmm. Da tror jeg det blir... Ja. Da kan gymfolk protestere, og så kan de bare gi faen i hele greia, og bare trene, liksom. Så er det i gang igjen. Ja. Så nei da. Så, vi får nå glede oss. Ja, og komme i litt bedre form igjen. Det gjør ikke noe. Det har vi godt av. Det har vi godt av. Ja. Ja, i dag skal vi skype litt med ei som har holdt på et par år. Ja, hun har vært med en stund nå. Har det? Mener du skal hun debuterte i 2009? Ja. Hvis jeg ikke husker feil, det må vi spørre henne. Kan nok være rundt ish der, og det er Mette Ulseth vi snakker om. Det er det. Ja, hun... Ettersom jeg har oppfattet det i hvert fall, så hadde hun en plan om å ta en sånn siste hurra på scenen denne sesongen. Egentlig så ble det en, eller skulle det bli en comeback da, for hun hadde egentlig allerede lagt opp. Ja. Men så nå, i og med at det, det skulle være proffkonkurranse på hjemmebane, ja, så måtte hun trå til. Ja, ja. Eller klarte vel ikke å la være. Nei, så... Og utifra bilder som jeg så på henne, hun var i griseform. Ja. Ja. Så dritbra ut. Så ja, og Mette da sammen med hundrevis av andre har vel hatt en liten sånn ekstra skuffe ut av dette her. Nedtur deluxe. Ja, det vil jeg tro på. Så vi får plinge opp Mette, så får vi høre hva hun har å fortelle. Vi gjør det. Ja. Nå kan du klappe. Skal jeg klappe? Yay! Velkommen, Mette. Takk, takk. Det var en stund siden det. Ja, det begynner å bli en stund siden nå, ja. Det blir det. Men det er liksom... hyggelig å få være her. Ja, men det er bra. Det er godt. Det er bra. Våken her også. Ja, da. Vært oppe i noen timer, ja. Ja, han også. Ja, du er skikkelig morgenmenneske, eller? Ja, jeg pleier egentlig å stå opp ganske tidlig i helgen også. Det blir en sånn vane når man er vant til å gjøre det i ukedagene. Så det er ikke like gøy bestandig, men man våkner jo tidlig, og da tenker jeg, da får vi bare hoppe opp og nyte dagen. Ja. Får mye mer ut av dagen også? Ja, man gjør jo det. Helt klart. Ja. Du kan vel starte med å bare fortelle litt om deg selv og presentere deg for de som muligens ikke vet hvem du er. Ja, jeg heter Mette Ulseth. Jeg er 37 år. Bor på Strømmen med min samboer og hunden vår, Louis. Ja, har jo konkurrert ganske mange år nå, så begynner jeg å bli litt gammel i gamet. Føler liksom at alle jeg har startet å konkurrere med, de har lagt opp for lengst. Men jeg hadde min første konkurranse i 2010 i bodyfitness. Da var det jo ikke noe som het bikinifitness. Så det var naturlig at det ble der jeg startet, selv om jeg var litt liten i den grenen da. Men jeg gjorde det veldig bra og fortsatt å konkurrere. Fikk mitt proffkort i 2013 da jeg vant EM. Da var det jo sånn at for å få proffkort så måtte man vinne EM eller VM. Det har jo blitt litt annerledes nå i dag at det er andre konkurranser man også kan nøste de på. Så da debuterte jeg i NPC da i 2014. Og da skjønte jeg vel at her må det jobbes, for de var svære. Så jeg prøvde meg igjen i 2015, men da var jeg sliten og hadde konkurrert i utrolig mange år, så da valgte jeg å ta en god del år pause. Så bytta jeg over da til Elite Pro i 2018, og fikk en tredjeplass og en femteplass med meg der. Og så hadde jeg jo egentlig da tenkt til å avslutte min karriere på hjemmebane nå i vår, men...
Det ble jo ikke sånn. Da ble det avlyst 5 uker før. Så jeg er litt bitter for den, kjenner jeg. For det skulle være min siste og endelig få stå på norsk scene igjen. Men sånn er det jo. Ja, det er en del i håper å si, samme bås. Ikke helt i samme bås, men alle de som har vært skuffa fordi at de da liksom ikke har fått lov til å stå på den scenen i denne konkurransen. Og det blir jo liksom litt ekstra for Mette da, for det liksom, når man skal ta den siste hurray på en måte i den proffgreia og sånn, så ser jeg at den er sur altså. Ja, jeg kjenner litt på det. Det er liksom mange som sier ja, men det kommer igjen neste år igjen, men nå har jeg tatt strek. Jeg begynner å bli gammel, og litt det med at jeg ikke har fått familie ennå, det er jo noe man begynner å tenke på, og når man nærmer seg 40, så er det greit kanskje å roe litt ned. Ja. Så jeg kjenner at det skal bli godt at kroppen får hvile litt, men det er litt bitterhet der. Altså. Ja, den ser jeg. Det er litt synd da, at vi ikke fikk se Mette i en superform for den siste gang. Ja, på tale om formen din, utifra bilder som jeg så var du i, ja, det var vel nesten litt livsform? Ja, jeg følte egentlig det selv også. Hadde jobbet beinhardt i 2 år. Mellom konkurransene så hadde jeg utviklet veldig mye mer masse, og fant jo formen igjen, så jeg måtte faktisk ha Kim Torgersen den gangen her til å holde meg igjen, så jeg hadde fått klar beskjed om at nå er det nok med kardioen 5 uker før, så han stoppet meg der, men vi kom ikke noe lenger da. Nei, kjedelig. Det må ha vært en forferdelig nedtur. Gikk du skikkelig i kjelleren, eller gikk det greit? Ja, det ble 2 uker som ble drittspising og ikke noe trening, og jeg var syk i tillegg, så det var, ja, det var litt psykisk påkjenning der, men jeg har som regel en fin balanse der og vet at jeg må spise meg opp igjen, så jeg kom meg opp i normalvekt igjen på en måneds tid, så nå føler jeg meg frisk og rask og har masse energi, og alle hormoner er på plass igjen. Og det, så deilig, så bra. Ja. Men trening og sånn i denne perioden vi har vært inne i nå, hvordan har du gjort det liksom? Jeg har trent, og jeg klarer ikke å legge meg frem av det. Så etter de 2 ukene jeg tok helt fri, så har jeg nok trent en 4, kanskje 5 økter i uka. Men det har ikke vært så lett i den perioden her, så det blir jo litt annerledes. Vi fant ut at vi ikke kjøper inn masse utstyr og bruker penger på det, for når gymmene åpner, så kommer vi aldri til å bruke det igjen. Nei. Så holdt meg til 2 kettlebells og et par manualer og strikker, så det har blitt mye bra rumpetrening, og skuldrene har fått kjørt seg bra, og så har vi vært så heldige at vi har et par i teamet vårt som har et veldig ok hjemmegym, så vi har dratt dit 1 gang i uka og fått kjørt beina og ryggen skikkelig da. Ja, det er perfekt. Så bra. Det høres jo veldig smart ut da. Ja. Men motivasjonen, den føler jeg liksom veldig mange har slitet med. Det å klare å motivere seg til sånn type hjemmegym med strikk og en kettlebell eller vannflasker eller whatever. Det er liksom den gjennomgående, synes jeg i hvert fall, at folk mener det blir utrolig vanskelig å motivere seg til å liksom holde det på G liksom. Så, men det har du tydeligvis klart da. Ja, jeg synes det har vært tøft det også. Det er noe med det å komme seg på et gym og reise hjemmefra, for når du er der så trener du det du skal, og så kommer du tilbake igjen. Nå har du blitt mer trene ved siden av sofaen, og bare å flytte seg de 2 meterne er ganske hardt. Så jeg har fokusert mer på intensive og effektive økter, så jeg har trent alt fra 30 til 40 minutter, og ikke noe mer enn det, og kjørt på ganske intensivt, for det er det jeg har orket i forhold til motivasjonen. Da. Så da mister jeg litt gnisten etter det. Ja. Nei, det blir... Føler du at du har beholdt muskelmassen, eller føler du at du har mistet noe? I forhold til vekt og form og sånn, så føler jeg nok at beina har jeg, eller rumpa har jeg faktisk bygd, for den har aldri vært større. Skuldrene har jeg nok kanskje vedlikeholdt bra, men jeg har nedprioritert å trene bryst og armer i den perioden her, så de har nok mistet litt. Så jeg må nok opp i ringene litt til mandag når det åpner igjen. Ja, for da løper du også som alle de andre til gymmet, sant? Ja, ja. Det blir sant. Ja, og jeg har liksom snakket litt om forrige episode om Juma, den der, det å komme i gang, at vi
burde være litt smarte da, at ikke vi kaster oss over på trening 6 dager i uken og full pakke med en gang liksom. Og har du tenkt gjennom litt sånne ting? Altså du har jo litt team og du er jo erfaren og liksom det å få folk til å komme, hvordan komme i gang på gymmet uten å ødelegge seg helt liksom? Ja, jeg har tenkt mye på det, og det er noe jeg tenker gjennom egentlig hele året. Alltid liksom gått ut med å sagt at det ikke er om å trene mest, men å trene smartest, og hele tiden lytte til kroppen. Og jeg har også erfart det at ja, det året jeg studerte, så trente jeg 3 økter i uka, og har aldri bygd mer enn jeg gjorde da, fordi hvile er såpass riktig da. Så jeg har nok ja, lagt en plan på at jeg skal starte roligere nå når gymmene åpner, ikke ta i for hardt, kjenne litt på det, bruke de 2 første ukene på å komme litt inn i det, ikke klinke til og perse og kjøre seg helt i utmattelse på alle øvelser. Men det er det man har lyst til da. Ja, det kan nok hende at jeg ikke klarer å begrense meg på alle, men jeg tenker å prøve å roe det litt ned og kjenne litt etter at hvis kroppen er veldig sår, så er det greit å hoppe over en dag og hvile før neste økt igjen. Ja. Mm. Prøver å være litt fornuftig der, men det er ikke så lett det sånn. Ja, men jeg tror det er absolutt anbefale og lurt, altså. Mm. Så, uten tvil. Ja. For det er jo som vi snakket om litt grann før vi ringte her, liksom. Jeg føler i hvert fall at det er veldig fort gjort i den perioden som vi har vært inne i nå å komme litt i en sånn ja, det var litt deilig også liksom. så det blir nok ikke bare å komme i gang igjen med alle rutiner og hele pakka her, selv om det blir utrolig deilig å komme dit. Men det er jo ikke noe, altså selv om vi er interessert i trening og har holdt på med det i mange, mange, mange år, så er det en bøyg for oss å få i gang de rutinene også. Det skal jeg være den første til å innrømme. Jeg merket det veldig, for når koronaen kom, så hadde jeg jo trent 1 til 2 økter om dagen, og så hadde jeg jobbet 100%, og om ikke mer. Mm. Og så mistet jeg jo, ble jo permittert fra jobb i tillegg, så jeg satt der uten noen ting, så det ble helt sånn tomrom. Fy faen. Og når jeg da begynte å jobbe igjen, så var det litt sånn hardt i starten. Jeg bare, herregud, det er så slitsomt. Så tok det et par uker, og så er man inne i det. Så regner man at det bruker et par uker nå på treningen, og så er man tilbake igjen. Men ja, absolutt. Det er et par uker, men de 2 første ukene kan nok bli tøffe for mange, men komme inn i greia da, så tror jeg vi er i rute igjen også. Ja, helt klart. Ja. Jeg tenker det er viktig å ikke sette seg for høye mål nå. Nå har vi hatt ganske mange uker som vi ikke har fått trent kanskje optimalt. Noen har vel kanskje gjort det som har mye utstyr hjemme, men begynner gradvis oppover, og så ser jeg det litt positivt også, at kanskje vi får litt nybegynnereffekt nå, når vi har roet oss ned og hatt pause, og kanskje kroppen responderer bedre da. Nettopp. Det tror jeg faktisk blir et resultat for mange, altså at de føler at wow, nå skjer det noe her liksom. Ja. Så det er bra. Ja, det blir det. Mm. Du jobber som hudpleier, ikke sant? Ja, nå er det mer hudpleiedelen enn online coaching egentlig jeg har gått litt over på. Jeg har noe online coaching også i tillegg til teamet, men jeg jobber veldig mye med kropp og noe ansikt. Så jeg skal faktisk ha en behandling etter jeg har snakket med dere i dag. Så det blir mye, ja, litt jobbing hjemmefra, og så jobber jeg også på en klinikk der vi kjører mye lymfedrenasj og vektreduksjon. Så det henger veldig sammen, så det er kjempegøy å jobbe med kropp og forming av kropp, kosthold og trening. Mm. Ja, for helhetspakka da. Ja. Ja, for du har jo også et team. Hvordan fungerer det liksom? Jeg vet jo at du har hatt noe sånn, kjæresten min var jo på noen sånn poseringstrening og sånne oppkjøringer nå, og var forresten kjempefornøyd, jeg skulle hilse. Og, ja, det er det. Og det er liksom, hvordan gjør du sånne ting? Hvordan funker teamet ditt liksom? Vi er et ganske lite team og ønsker å være det, og det har begynt å bli noen utøvere der, så vi prøver å holde litt igjen, og det er nettopp fordi vi ønsker å fokusere på at alle utøverne skal få ordentlig oppfølging hele veien. Så vi har satt et sånn maks antall atleter per coach da, på hver sesong. Så vi ligger på, jeg ønsker ikke å ha noe mer enn 4-5 atleter å coache.
Og får jeg færre enn det, så er det egentlig bare positivt, for da får de enda mer oppfølging. Det er jeg og Erik og Heidi Vonkakoi, og så har vi Elin Brandtveldt fra Røros. Hun coacher litt utøvere oppe der, om det skulle komme noen derifra. Og så har vi samlinger når vi er i gang mot konkurranse, der vi bruker en scene på Parkteatret og øver poseringer, så vi veldig nøye på det med poseringer og utstråling på scenen, få fram det beste for å være atlet. Så da terper vi mye, mye på det, så vi får scenetreningen i tillegg, da. Ja, og det er jo liksom sånn, jeg synes det er kjempebra det du sier om det der. Det er jo en av de tingene som jeg er veldig opptatt av, og når jeg får sjanse til å snakke med teams og sånn, så er jo nettopp de tingene mine liksom forsegreier på at så bruk scenen, ta scenen. Det er så ekstremt viktig at du trives, altså i hvert fall ser ut som du trives på scenen. For du kan vinne plasser på å være positiv, bli utadvendt og sprudlende på scenen, og være faktisk i dårligere form enn en som står der og ser ut som man ikke vil være der. Ja. Og det er så viktig, så det synes jeg er kjempebra at dere fokuserer litt på. Ja, og det er derfor jeg og Heidi fant ut at nå må vi sette i gang med poseringsworkshop for bodyfitness, for det er ingen som har hatt spesifikt mot det. Vi har jo Nina som har mot bikini, så jeg tenkte at nå bør noen gå ut og ta bodyfitnessen også. Mm. For det er så mye detaljer og andre. Det er jo sikkert alltid coachene også som ser hva som bør endres på, så få litt innspill fra andre, og tror jeg er kjempelurt. Ja, jeg har veldig troa på det, og jeg har hatt noen sånne, jeg har jobbet mye med Team Toppform, og der har jeg liksom blitt invitert til å holde, i sammenheng med at jeg har hatt noen fotoshoots for de hvert år egentlig, så har jeg holdt et sånn lite sånn foredrag fra min side da. Jeg sitter jo i salen, og jeg tar bilder av dere, så jeg ser jo hvem som skiller seg ut, hvorfor de skiller seg ut, og liksom den biten der med for eksempel, og en annen ting er det der når man faktisk vinner da, eller plasserer seg i topp 6, at du da ikke setter pokalen det bak deg og står med hendene i fang og liksom, ja, ikke sant? Og til og med topp 3 er utrolig dårlig til å feire. Jeg fatter det jo ikke, altså her står du som nummer 1, 2 og 3 i Norge, og så står du liksom og ser litt ned i gulvet og tenker at det er så få som liksom, yeah, dette her er gøy. Når de kommer bak scenen, da kommer tårene, da hopper de og spretter og hyler og skriker. Ja, men det er jo det vi vil se. Og i etterkant så får jeg ofte mailer eller meldinger da, fra de som har liksom vært i topp 6. Har du noen bilder når jeg står med pokalen? Har du noen bilder når jeg er glad? Nei, du sto ikke med pokalen. Du sto med pokalen bak deg og så ned i bakken. Jeg kan ikke lage et sånt bilde. Dere må feire, ta liksom, vis at dette her er gøy. Det er noen av mine liksom. Men det tror jeg det er viktig det du sier, og det jobber vi også mye med våre atleter, for jeg er veldig opptatt av det å se ting på forhånd og visualisere hvordan ting skal være. Så jeg sier alltid til mine utøvere, nå må du tenke gjennom når du går ut der, hva er det du møter, hva møter deg, hvordan er publikum, hvordan ser dommerne ut, sånn at du allerede før første gang du går på scenen har tenkt ut disse tingene. Bare se for deg at du skulle stå på toppen der, hvordan vil reaksjonen din være. Og sånn jeg brukte mye før jeg vant EM, og jeg så for meg alt sammen med øktene i forkant, og hvordan skulle denne økten være. Ok, jeg vet jeg blir sliten der, men da presser jeg det lille ekstra, så da husker jeg at alt jeg hadde sett for meg bare skjedde. Tårene rant. Ja. Vi elsker jo det. Ja, ja. Altså, jeg mener å huske noen sånne scener med Mette og Mette oppå der, som liksom kaster seg rundt halsen på hverandre. Tårene spruter. Og, ikke sant? Det er jo det vi vil ha. Ikke sant? Vise at dette her er liksom. Og det, jeg vil så dit. Altså, jeg klarer ikke å skjønne hvorfor du skal være så jævlig genert når du står der og vinner. Nei, jeg fatter ikke. Nei, herregud, man har jobbet så hardt for det, så det er viktig å få lov å glede seg når det går bra. Så, og også glede seg på andres vegne. Det, ja, ja. Man ser jo ofte at folk også blir litt sure hvis det ikke går sånn som de forventer. Så jeg tenker at
Ja, men jo, det jeg helt enig, men samtidig som jeg også sier at det, ja, hvis du sur, så vis det på en litt sånn positiv måte da. Jeg sier ikke, for det følelser, og det greit å på en måte få det ut. Vi har jo sett alle noen som tar pokalen og kaster den i veggen. Sånn oppførsel vil vi ikke ha. Nei. Men altså, det faktisk lov å vise følelser andre veien nå. Men faen liksom, dette her ikke jeg enig, jeg er bedre. Men altså, oppfør deg, men vis følelser, selv om det går begge veier. Ikke vent til at du backstage, liksom. Da det ingen som ser deg. Du får ikke de minnene på film og foto og det ene med det andre. Så ja, det viktig. Mm. Ja, jeg helt enig. Hva med PT-teamer? Har du fortsatt sånn one-on-one? At du med folk på gymmen, liksom? Nei, det har jeg ikke. Jeg måtte kutte ut det. Jeg har kanskje tatt meg noen innimellom som jeg har hatt på lørdag formiddag på Haraldsgym før jeg skal ha min egen økt. Men nå er det, jeg jobber jo over 100%, så jeg har litt det med å begrense meg og prøve å si nei. Så jeg fant ut at nå må jeg faktisk begrense den delen når det begynte å bli så mye med hudpleie og i tillegg. Så jeg har kuttet ut den delen, så det går online det jeg har nå da. Mm. Jag skulle förresten hälsa så gott från min hustru. Ja, att för nu i denna coronaperioden vi har ju haft ett rimligt grejt hemmagym och så har vi faktiskt tränat en del sammen utan att träffa varandra. Oj. För det gick inte för. Nej, det gick inte för. Nej, det är något nytt. Det är ett nytt fenomen. Ja, herlig. Nei, men det har jo kommet noe positivt ut av den tiden. Da. Flere klarte vel ikke å trene sammen? Nei, det var svært, svært lite. Jeg begynte alltid å krangle. Ja, det, jeg må si det blir spennende for min egen del, hvordan det blir fremover. Så, ja. Mm. Men du og Erik trener alltid sammen, eller? Vi har ikke alle økter som er like, men vi prøver å trene bein sammen og rygg sammen, og så trener han litt mer bryst. Jeg har mer fokus på skuldre og kanskje har en armøkt i tillegg. Så vi har to økter i hvert fall som er sammen, og så er vi på gymmet samtidig og kan hjelpe hverandre. Så vi trener litt forskjellig da, utifra hva vi må jobbe med. Vi har litt ulike svakheter som må prioriteres og som kanskje trenger en ekstra økt i uka, så jeg har valgt å ikke fokusere så mye på bryst. Jeg tenker heller mer ramma i bodyfitness, da, og få opp rygg og skuldre og beina. Og så, siden man har implantater i brystene, så er det jo kanskje bare øvre delen som trenger å trene, så det trenger ikke så lange økter på bryst. Er silikon, det pleier ikke å... Det har så mye effekt på trening. Den er der uansett. Herlig. Men som nå fremover da, du sier nå at du har lagt opp. Ja. Ja. Nettopp. Den er så hard. Ja. men kommer det forandre trening någonting? Kommer du dra ned på trening? Eller kommer du fortsätta å träna med å ha som mål at du ska förbättra fysikken liksom? Det jeg har tenkt litt på nå er at jeg ønsker å prøve å ha en best mulig form utifra alder. Holde meg godt. Kanskje også få opp kondisjonen litt, for det er noe jeg har nedprioritert i off-season-perioder for når jeg skal bygge. Så jeg synes det er veldig gøy å løpe intervaller. Så jeg gjør litt plyo, så kanskje jeg legger inn litt mer av det, så jeg får litt mer allsidighet og kan holde en grei form mer året rundt. Men Erik kommer jo til å kjøre på han, så det blir jo til at vi drar på trening sammen. Så det blir nok alt fra 4 til 5 økter. Vi pleier å ligge på 5 i uka fremover likevel. Men det kommer nok til å være litt mer avslappet til det. Jeg synes det er viktig nå å kunne prioritere venner og familien, for de har jo naturligvis blitt nedprioritert de 11 årene her. Som, jeg går jo veldig all in når jeg skal konkurrere, så jeg skuffer vekk alle og har kun fokus på meg selv. Så hvis det kommer en forespørsel om jeg vil være med ute og spise middag med noen venner en kveld, så kan jeg nok gjøre det i stedet for å måtte dra på trening. Da. Så det blir litt mer bevisst rundt sånne valg. Da. Ja, ikke sant. Ja, det er... Det er jo, men det er jo litt av prisen å betale faktisk for å kunne gjøre det så bra.
Man må, det er en egotripp i deluxe, liksom. Så, sånn er det. Ja, det, og man angrer jo ikke på det, for man har opplevd helt utrolige ting. Så. Ja. Men når man nå ikke har så mål å konkurrere med, så tenker jeg da er det ja, på sin tid å også prioritere de nærmeste som har stått der hele veien og støttet og heia og vært der. Da. Ja. Ja. Ditt beste konkurranseminne, hva er det? Og det er nok når jeg vant EM. Det var helt fantastisk. Da ja, gikk det mange følelser gjennom kroppen, så det tror jeg har vært mitt aller beste minne. Mm. Ja, for de som ikke vet det, så EM, det er jo, det, det er jo den største amatørkonkurransen som er egentlig. Det er jo større enn VM og det som er. Det var så, alt var så surrealistisk, fordi det var jo den gangen at man hadde forbedømming den ene dagen og finalen den andre. Ah, okay. Og vi var 20 jenter. Gode var, jenter. Ja, alle var rimelig gode. Så jeg var ganske nervøs, hadde ingen forventninger, men man ønsket selvfølgelig å komme så langt man klarer. Og jeg husker jeg etter forbedømmingen, da var det Bjørgup som coachet meg, så løp jeg ned til han og så sa jeg, klarte jeg å stramme beina, så jeg hadde kutt i låra, liksom. Han bare, er du gæren? Du trengte ikke å stramme en gang. Så var det jo 6 som gikk til finalen, og så ville jo jeg vente på å få vite hvem av oss som kom dit. Og han bare, nei, vi bare går, du er i finalen. Så jeg sa, nei, men jeg vet jo ikke det, jeg må jo sjekke da. Nei, du er i finalen, vi går, og så spiser vi og får fylt opp, sånn at du får lagt deg og slappe av til morgendagen. Så da var det bare tusle etter han, og jeg var kjempenervøs. Jeg bare tenkte, om jeg ikke er det da. Men så fikk jeg beskjed litt senere at det var jeg jo. Så da var det kvelden etter. Så da var det jo en ny runde med å tømme vann og hele pakka en gang til. Og jeg var rimelig sulten, fordi jeg hadde ligget på rommet i Spania siden tirsdag, og jeg konkurrerte første konkurranse på lørdag. Jeg hadde ikke vært ute og lå bare helt stille med beina opp og hadde full konsentrasjon på konkurransen, da. Ikke noe annet. Og jeg begynte å bli rimelig sulten, for det var jo svære buffeter der, og jeg så jo alle som var ferdige begynte å spise. Og på søndag, når jeg da hadde stått på toppen og vunnet og sånt, så fikk vi høre at det nå blir bankett, og der pleier det å være så god mat, og så gleder jeg til det her. Så jeg dro og dusja og skiftet og kom på banketten, så er det 2 bonger, og det er til champagne eller noe annet du vil drikke, og det var ingen mat. Nedtur. Ja, det var skikkelig nedtur, så da ble det egentlig riskaker og proteinbarer og sånn dårlig mat, men jeg ble fort full da. Ja, så det, ja ikke sant? Det var jo gøy. Ja, så bra. Var det vanskelig det å ha konkurranse på 2 dager? Forbedømme ene dagen og finale andre? Jeg synes det gikk greit, men jeg synes det er en fordel å ha alt på samme dag, for du drar jo veldig mye væske med en gang, så det er litt psykisk vanskelig. For du føler at formen bare feider ut på kvelden når du har fått spist og har drukket mye. Men når du våkner opp dagen etter igjen, så er jo formen kanskje enda bedre igjen. Da. I hvert fall for min del som hadde såpass bra form, da, så jeg kunne egentlig fylt opp mer. Så jeg våkna i bedre form. Mm. Ja, på tale om form, du har egentlig alltid vært i veldig, veldig god form i forhold til mange andre. Men har du lettere for å komme i form, føler du, enn andre? Eller er det bare at du rett og slett er så jævla slem med deg selv? At du er... Jeg har faktisk jeg har ikke lettere for å komme i form. Det er kanskje motsatt, for jeg har noe som heter PCOS, som er polycystisk ovariesyndrom, og vi legger på oss veldig mye rundt midja og magen. Så jeg er ganske grei shape på armen og sånn off-season, men det legger seg på magen hos meg off-season, og der sitter det hardt. Mette er et menneske. Ja, det sitter hardt der, og jeg har hjulpet flere med samme syndrom, da, som sliter med å komme ned i vekt uansett hvor hardt de kjører, så jeg må nok kjøre ganske beinhardt i 1,5 måned, og det gjorde jeg nå, så jeg begynner å miste motivasjonen, for det skjer ingenting, og jeg kjører på, og så plutselig
presser litt, så dropper det, og når det dropper, så dropper alt, og da renner det. Men jeg er nok litt hard mot meg selv, ja. Jeg må ha noen som stopper meg, for står det kanskje... Ja, jeg har vært oppe og løpt intervaller to ganger om dagen, og jeg har trent styrke i tillegg og hatt jobb, så jeg kjører hardt. Ja. Greit å ha Kim der da, som holder litt grann i musefletta. Ja, jeg tenkte at nå må jeg ha Kim der som holder med. Hva var det jeg skulle si nå? Jo, noe som jeg føler kan være noe av det vanskeligste, just det å holde igjen. Ja. När du liksom du har bara lust att köra på och liksom vara ännu hårdare med dig själv. Men så måste du hålla igen. Det är dritvanskligt. Ja, det är jättevanskligt. Jag var också heldig nå Erik hjalp mig massa för jag styr ju kosthållet själv. Så jag har liksom droppa hela tiden och jag kör ganska fort på med fiskedieten och har fisk till alla måltider för det funkar otroligt bra på mig då som spiseller och karbor upp gott på lördag. Men for hver uke så har man jo lyst til å kutte litt, men det var noen uker han måtte stoppe meg og bare, nå holder vi oss der, du har gått ned denne uka her også, så du må liksom ikke ligge lavere bestandig. Og det er jo sånn jeg sier til mine utøvere også, vi trenger ikke droppe, men det å stoppe seg selv er utrolig vanskelig. Ja, du må ha noen annen som sier det, for man klarer det ikke selv. Nei, man ser jo ikke hva slags form man er i før man ser bildene etterpå, så... Nettopp. Men du kör spiser då hela vägen fram eller? Ja, jag har egentligen gjort det nå de sista gångerna jag konkurrerat och det har funkat väldigt bra, men där kör jag ganska mycket hårdare i uka än det jag gjorde förr. Jag har haft någon dieter som jag ligger högre och spist mer jämnt och mer variation i kosthållet, men de sista gångerna har jag varit mer benhård på stort sett fisk til alle måltider og ligge i lavere kalorier, og så er jeg fylt opp en dag i uka. Det har fungert ganske bra. Fisk til alle måltider? Unntatt frokost, da. Ikke frokost. Okay. Da. Men Jon, når du blir ordentlig sulten, jeg skal love deg, fisken er god, altså. Fisk og brokkoli, det er dritgodt. Jo da, jeg er som han og andre sa. Jeg kan variere litt da, med at jeg for eksempel har skampi til et måltid, og torsk til et par, og så har jeg laks. Så det blir jo litt variasjon, det blir jo ikke bare det samme, men jeg er faktisk oppvokst med en mamma fra Nord-Norge, så jeg er veldig glad i fisk, så det går bra, men man blir jo lei. Altså. Det blir jo lei uansett om det er fisk eller kjøtt eller whatever, da. Man gjør det. Jeg bare hørte sånn fisk til alle måltider. Så, Når man er helt der i det dietmoduset, og du er, man bare gleder seg til neste måltid, det er det eneste man gleder seg til. Det er jo sånn. Og så til spisedagen på lørdag. Ja, det er motivasjon. Men jeg tror når man har et sånt mål, så gjør man det som trengs og kanskje litt til. For aldri vært der at jeg ønsker å jukse og gjøre det lettere for meg selv. Fordi det vil synes når du kommer på scenen uansett. Så det er bare å gå all in. Og så tenker jeg alltid at 3-4 måneder uten noe annet, det klarer alle. Og da, etter de månedene kan man jo spise hva man vil, så... Vet du hva, Mette? Det der klarer ikke alle. Nei! Nei, absolutt ikke. Jeg skjønner ikke hvorfor, egentlig. Det liksom... Nei, men det er jo sånn. Da. Men ikke sant? Jeg har jo en saying jeg har sagt 100 ganger, liksom. Alle som står på en fitness-scene er en vinner. Og det mener jeg fordi at det å gå gjennom det helvete der, det er så mange som ikke klarer det. Og selv om det, som jeg har også sagt, det er mange som ikke burde stått på en scene for å konkurranse. Det kan vi alle være enige om. Men at du faktisk står der, du har gjort en innsats med trening og kost og hele pakka, det gjør deg til en slags vinner. Ikke sant? Men så kommer jo da liksom den der ekstra greia når du faktisk, ikke sant, vinner, blir proff og lever dette livet lenge. Det er jo det ekstreme opp på det andre igjen. Så det er ekstremt mange hvert år som prøver å følge dietter og prøver og har en lyst og et mål om det hadde vært kult å stått på den scenen. Men det er ikke mange prosent av de som prøver som faktisk gjennomfører og klarer det. Ikke sant? Og det skal vi faktisk sette en ekstra liten hurray på, altså. Men jeg. Ja, det er sant det. Og det samme er det, liksom, det er en ting å komme i grei strandform, men det er noe helt annet å komme i ordentlig bra sceneform. Ja, det er stor forskjell. Det er stor forskjell, altså.
Det stor forskjell, som du sier, på det, og det man ser på Instagram av folk som i bra form. Det ikke nødvendigvis at de så bra på scenen. Så tenker liksom, jeg tenker alltid liksom fokuset på at det en sport, da. Så det jo ikke en form jeg ønsker å gå med året rundt. Så jeg tror det viktig å ha med seg hodet her og kjøre hardt når man skal kjøre hardt, og så lov å slippe seg opp og ha med hodet når man skal tilbake igjen etter konkurransene. Bruke den tiden ja, bra, fordi jeg tror mange opptatt av å være flott og fin på Instagram og ha en bra form året rundt, men skal du bygge og komme deg noe videre og lykkes innenfor sporten, så det viktig å slippe deg opp så du har mer overskudd til å få opp deg mer muskler til neste gang. For det jo det som gøy, at du kommer tilbake i en annen pakke da, med ja, mer muskelmasse eller i en bedre form, at man lærer på veien. Men du har ikke noe problem med det etter konkurranse og gi slipp på formen? Det null stress liksom? Alle har det vel litt i hodet. Jeg kjenner jo på det. Det jo dager jeg bare, åh, hvor føler jeg meg syk. Men jeg tror jeg har et forholdsvis bra forhold til det. Da. For meg så det å være helt deppa, miste rumpa, ha vondt i ledd, er veldig sliten hele tiden, orker ikke å være sosial, det på en måte ikke livet for meg. Da. Og så vet jeg også at hvis jeg skal bli bedre til neste gang, så må jeg slippe meg opp. Da kan jeg ikke holde på formen og ha sixpack året rundt, for det ikke naturlig for meg i det hele tatt. Så ønsker jeg å forbedre meg, og, ja, og jo fortere jeg kommer opp i fettprosent igjen og klinker til med gode økter, jo mer vil jeg jo bygge til neste gang også. Så jeg tenker hele tiden at det en sport, og da det lettere å komme tilbake. Men vi skal være litt ha litt mer effekt ellers da. Skal det. Så, Hvor mye skiller off-season-vekt mot konkurransevekten for deg? Nå jeg vel 10 kilo over. Ja. Ja, det ligger omtrent her. Ja, det er sunt. Høres sunt ut liksom. Ja. Men jeg tenker på sånn, all trening, proff, alt det der. Fremover liksom, altså som du legger opp trening. Du nevnte så vidt familie, ikke sant, sånne ting. Har du noen tanker og ønsker liksom sånn fremover da, i forhold til å ikke konkurrere, trene og alt dette her sånn, litt sånn om livet ellers fremover? Hva tenker du, hva har du lyst til? Det er jo litt som du sa i forhold til familien, nå begynner jeg å bli gammel, og siden jeg har den PSOS-en, så vet man jo ikke om man har mulighet til å få barn. Men det har jeg ønsket meg i veldig mange år, og ser nå at kanskje det tiden for å gå inn og få litt hjelp og se om det går. Går det ikke, så går det ikke, men det hadde vært veldig hyggelig hvis jeg får mulighet til det. Ellers er det jo ta vare på de nærmeste vennene mer, pleie de litt mer, men også det jo en livsstil det vi har holdt på med, så man vil jo aldri kunne legge fra seg treningen og kostholdet helt. Og jeg trives med å spise sunt og ha med meg matboksene mine, men jeg ikke noe fanatisk at jeg veier maten min året rundt. Det gjør jeg kun på diet. Jeg tenker å ha fortsatt glede med treningen da, og sette seg litt mål innenfor hvordan situasjonen nå. Da. Så blir man jo en del av miljøet og sånn, allikevel man fortsetter å coache, og så da kan man leve litt gjennom atletene. Ja, for teamet kommer du fortsette med. Ja. Ja, det høres ut som det liksom sunne tanker og riktige liksom tankesett i forhold til alt dette her, og det er så viktig å få frem. Jeg liksom prøver å få det liksom litt frem fra dere som er forbilder og erfarne i denne greia, liksom, at det er så jævlig mange som du sier, tror at man ser ut som en sånn fitness-sceneatlet hele året og flyr rundt med sixpack og det ene og det andre, men det gjør man jo faktisk ikke. Det er ikke sunt, og det er ingen som gjør det. Så, og det er så viktig å få fram fra deres side ut over til alle følgerne og sånn også. Så det er klart det finnes ekstremt mange sånne
ja, Instagram fitness modeller som du også sier, altså det ikke nødvendigvis at de har noen gang gjort det bra i en konkurranse eller ser bra ut på scenen, men med bra vinkler, lys og Photoshop så kan man se jævlig bra ut hele tiden liksom. Ja, jeg tenker man må være litt bevisst på hva man ønsker å oppnå, eller hvor ønsker man å oppnå noe, da er det på Instagram eller eller er det å bli god i både fitness eller en annen gren man holder på med? Fordi da kreves det jo at man bruker kanskje ett eller to år på å bygge godt og utvikle seg fra gang til gang. Og da har man ikke den sixpacken året rundt. Så det er valker hos meg også litt. Sånn. Ja, ikke sant? Selv om man ikke kanskje viser det på alle bilder man legger ut. Man skal jo alltid legge ut det fineste og flotteste. Men jeg føler at jeg prøver å få fram hvertfall det med at det skal være sunt og at man er et forbilde i forhold til å slippe seg opp og vite at man ikke går rundt og har en konkurranseform året rundt. Da. Vi er mennesker. Og ja, viktig. Ja. Veldig viktig. Ja, har vi noe mer å skyte løs med mot forbrukeren Ulset? Ja, jeg har vel egentlig ikke noe. Jeg føler vi har hatt en god prat her, Mette. Ja, ja, det har vært veldig hyggelig. Ja. Har du noe som du vil si? Jeg synes det har vært veldig hyggelig å få være med på podden deres, og det er kjempekult det dere har satt i gang. Så jeg har sagt det til deg, Andreas, før det med i form og intervjuer og filmreportasje, det er kjempegøy. Det synes jeg er moro at man får frem ja, den lille sporten vi er i dag da, på en litt annen måte, og får kanskje se litt bak bildene på Instagram også. Så det er kult det dere gjør. Så bra, takk for det. Hvor kan folk finne deg hvis noen vil ja, få kanskje hjelp online eller sånne ting? Eller, eller stille for dere? Vi har en hjemmeside på vitalityandhealth.no, så der ligger det mye informasjon i forhold til vanlig coaching og team coaching. Ellers så finner dere oss på Instagram på Team Vitality. Vi har også en for online coaching som heter Vitality and Health, og så er jeg på Mette Uls understrek IFBB Pro. Vi legger ut linker. Vi skal legge ut linker og greier, vet du. Ja. Og så er det viktig at Mette pusher videre og promoterer oss. Ja. Det er sånn det må være. Ja. For klø hverandres rygger. Må det. Ja, det er sånn at da verden funker. Tusen takk, Mette. Ja, vi skal ha en liten prat med presidenten i forbundet etter Mette, så så da får vi gjøre oss klart til det, og så får Mette ta lørdagen sin og kose seg med family og fisk. Og hudpleie. Og hudpleie, ja. Ha en behandling nå først, så blir det kos etter det. Herlig. Hils Erik. Ja, det skal jeg gjøre. Vi ses. Så blir det riktig lite. Ha det. Ha det. Velkommen. Velkommen, da. Og da er det noe Elise elsker å gjøre, og det er å være live på TV. Eller ikke? Ikke. Nei, det er jo ikke live, da. Dette kan vi klippe hvis vi skulle si noe gærent, så det er ikke verre. Jeg er på Hamar på hjemmekontoret til mamma. Å, er det det? Ja, søsteren min blir 30 år i dag. Ja, da må du hilse masse og gratulere. Hilse og gratulere. Så bra. Jeg er jo som sitter i sekretariatet sammen med meg. Jeg vet. Det vet vi hvem er. Så bra. Det var vel egentlig, fikk en melding fra Kenneth, og de lurte på, kanskje det hadde vært lurt om forbundet kom med litt informasjon, sånn live on the air i forhold til NM og konkurransene fremover, situasjonen og ja, sånne ting. Så, ja. Så det er jo naturlig at presidenten kommer med litt info. Ja, endelig så vet vi noe. Ja. Det er jo på tide. Det vil vi si. Ja. Nå vil vi telle ned dagene på Instagram til treningssenterne åpner på mandag. Ja, ikke sant. Ja, nå var det som Andrea sa, det er noen av senterne som åpner 0001. En minutt etter midnatt. Alle med nøkkelkort, det er med. Ja, ikke sant. Ja, det blir bra å komme i gang igjen. Så, og dere har jo også planlagt et NM, erstatnings-NM, eller hva man skal kalle det, i forhold til det som var planen. Ja. Kan du fortelle litt om det, kanskje? Ja, vi hadde jo et ønske om å ha det så tidlig som mulig, men vi så jo at det gikk jo ikke. Nei. Da bytta vi strategi, tok det så sent som mulig, så da har vi satt opp i november. Ja, og det var på Eidsvoll.
Ja, på ja. Letohallen. Hva er egentlig bakgrunnen for det, liksom? Eidsvoll av alle plasser? Det er fordi det ikke er så langt fra Gardermoen. Mm. Og så er det gratis parkering, og så er det en hall. Ja. Så vi tror det er veldig bra beliggenhet. Mm. Vi hadde egentlig tenkt å være på Helgesletta. Mm. Så dette blir bare på andre siden, egentlig. Ja. Ja, så bra. Hvordan har interessen vært? Kjempebra. Ja, mm. Ok. Det har ikke vært noe forskjell i antall som vi tror kommer, da. Nei. Folk er gira på å komme i gang igjen og klare. Ja, for jeg tenker at det kanskje til og med kan bli fler, i og med at det var veldig mange nå som skulle konkurrert nå i vår, og som ikke fikk konkurrert, pluss de som da kanskje hadde planer om NM, så muligheten er at det kan bli veldig mange. Nemlig. Ja. Jeg tror mange sitter inne og higer nå. Ja, det er ikke noe tvil om. Så. Mm. Men det er liksom sånn, det har jo vært vanskelig å tenke, ok, skal jeg konkurrere? Blir det noe? Skal jeg satse på? Ikke sant? Så det kan ikke være en del som har liksom vært der da, men jeg håper jo at det blir en sånn, yes, nå får jeg gjort dette. Jeg tror vel kanskje også at vårsesongen kan bli enda større, da. Ja, den kommer ut. Jeg tenker det er jo kanskje mange som har lyst til å ta NM nå som en sånn oppvarming, og så kjøre på videre. Ja, mm, absolutt håper. Skal dere prøve å få proffkonkurranse til Grand Prix neste år, da? At den kommer på? Vi er litt med IFB om det. Så forløpig så har de sagt at vi er good to go, og så må vi jo se litt på kontrakten og sånn da. Mm. Og så se litt på hvordan kalenderen er for proffene. Ja. Ja, det er vanskelig å få til. Ja. Ja, det er en kabal det der. Det er ikke bare å si at ja, vi tar proffkonkurranse, for det får vi lov til. Det er ganske stor greie. Mm. Ja, og vi vil at mange som mulig skal komme når vi først gjør det. Ja. Ikke og det var jo veldig stor interesse for å komme til Norge nå, som skulle ha vært. Ja. Så vi tror at det er muligheter. Mm. Ja, det er bra. Det var jo snakk om at det også skulle være Sandefjord Open nå til høsten, men det ble ikke. Hvorfor ble det ikke det? Det var rett og slett fordi det ikke var ledige lokaler. Ok. Vi hadde lyst til å få til det der også, men det var ikke mulig dessverre. Nei. Ok. Det er jo mange som har ventet på å arrangere tingene sine. Det er jo mange som har flyttet til høsten. Mm. Ja, ikke sant. Det er litt gøy å få arrangere, rett og slett. Ja. Så det er rett og slett en praktisk årsak at det er ikke plass til det. Ja. Så, enkelt og greit. Men jeg har på å si at dette stedet på Eidsvoll, det er en idrettshall hvor vi må bygge opp scene og publikumarealer og backstage og alt liksom. Litt sånn a la det jeg drev med på Norway Open da. Ja, og så er det hotell som er tilknyttet. Ja, ok. Mm. Man kan bo på stedet, så det blir veldig bra. Altså. Ja, det er bra. Det er kjempebra. Og Grand Prix skal gå der neste år også? Ja. Nå har vi litt mulighet til å sjekke det norske først, og så kjører vi på internasjonalt etterpå. Ja, så bra. Men nå var jo også, altså NM skulle jo i utgangspunktet egentlig være i Stavanger-området i år. Hvordan er liksom, er det tanker på at vi kan fortsette med den strategien til neste år da, eller utover? Absolutt. Altså ha NM på andre steder i landet, sånn at vi kan pumpe litt rundt på andre steder. Ja, det er jo litt avhengig av at vi har noen på plass som kan hjelpe arrangementet. Men Stavanger er jo et kjempeområde for et miljø. Så det er jo kjempegøy at de har lyst til å dra i gang. Mm. Det er litt derfor de ikke hadde lyst til å arrangere nå. Fordi når de først skal satse der nede, så vil de ha med publikum, og de har lyst til å ha med så stort som mulig. Ja. Det var så mye usikkerhet. Mm. Så de vil heller vente til de har mulighet til å kjøre på for fullt. Men da er de keen på å være med liksom, når de er i gang i rute igjen? Ja. Ja, så bra. Det er, vi er glad med de om å arrangere neste. Ja, så bra. Det er godt å høre. Nå, unnskyld? Nei, det er så bra. Det blir bra. Ja. Nå med tanke da, at Grand Prix ble avlyst sånn i forhold til hadde forbundet noen utgifter i forhold til leie av lokal og sånne ting som, eller at det ble noen, at det gikk i tap eller noe sånt der? Nei, det gjorde ikke. Så det gikk veldig bra. Vi fikk en fin avtale med hotellet. Ja, så bra. Vi fikk avlyse. Ja, det var godt å høre. Ja, det er greit, for det er ikke noe gøy å måtte tappe penger på dette i tillegg, liksom. Nei.
Vad var det mer jag tänkte? Ja, nu spiste jag upp det. Spiste du upp? Ja, jag glömde av det. Jag har inte spist den, eller? Nej. Ja, ska du vara med Andreas? Har du klart testen? Jag är väl sånt klar, eller jag tränger 6 veckor cirka, så är jag klar. Men det stora spörsmålet är väl om min kära fru är klar. Så nej, det blir inte något i hösten, det blir inte, men det kommer helt klart bli igen. Det kommer. Det ska aldrig se. Nej, men man ska aldrig se aldrig, men vi ser, vi lager noe sånn veddemål eller ja, i podcasten her, så vi får se da. Per i dag så nei i hvert fall. Så, ja. Men er det å si andre annen informasjon, annen nyheter, noe nyttig for å si atleter og miljø å vite fra forbundets side nå liksom? Ja, etter NM så kommer det jo en Arnold i Sevilla. Det jo gode muligheter til å kvalifisere seg dit. Mm. Den tror jeg kan bli ganske stor i og med at det i 1. desember ja. Da jo forhåpentligvis verden på plass igjen, så da det jo mulighet til at det kan bli en stor konkurranse, så det kan bli gøy for de som har lyst til å være med der. Ja. Og hva er det da, eller hva trenger man av plassering for å få lov å gå videre dit? Det en topp 6 på NM. Topp 6 på NM. Ja. Ja, det er jo helt overrått for folk å stille i Arnold. Det er masse mennesker, og det er svært og sånn. Har du vært der? Jeg har vært der og fotografert et par ganger. Så, jeg bytte et sted nå for første gang. Ja, det? Så har jeg vært i Stående, så nå skal du være i Sevilla. Ah. Ja. Vi gjorde det om litt. Ja, ja, det er en enorm svær greie, altså. Jeg skal jo fotografere de norske, liksom, og da var jeg liksom 5 forskjellige scener, og var sånn, jeg måtte bare, ok, hvem skal jeg egentlig fotografere, den klassen eller den klassen, så måtte jeg bare velge. Det var mulig å få med seg alt. Så det er en opplevelse. Så hvis man har liksom lyst og mulighet til det, så er det klart, for å hevde seg, så er det tøft. For der er det ekstremt mye svære og rå folk. Men den opplevelsen å være der, og de gutta som, i hvert fall de gutta som stilte i bygging den gangen jeg var med, alle fikk jo hilse på Arnold for eksempel. Han kom jo opp på scenen og tok jo mange i handa og sto der og showa og ordna og styra. Liksom, det er en opplevelse. Ja, jeg visste det. Visste det. Arnold selv synes det er kjempegøy å være der. Ja. Ja, nettopp. For å gå tilbake til NM, unnskyld at jeg bare mens jeg tenker på det. Det blir over 2 dager nå, ikke sant? Eller det en dag? 2 dager. Det blir på 2 dager? Ja, det er jo veldig greit da. Ja, det tror jeg er bra altså. Det blir... Da får vi spredd det litt mer utover med tanke på smitte. Ja. Ikke spredd smitten, men spredd folk. Spredd folk, ja, ikke smitten, ja. En ting som jeg og Jon snakket om for noen episoder siden, det med å, for å liksom få trekke med folk. Hva med å få inn en gjesteposør, eller litt sånn... sånne ting, hadde det vært en mulighet? Ja, vi ser på masse forskjellige ting vi kan gjøre nå. Ja, for det, jeg vet ikke, du har sikkert sett noen av disse castene, men vi har jo skravlet mye med masse forskjellige folk, og du kan si en av de gjengangerne, og det er klart, det skal jo også sies at nå har vi pratet med en del veteraner og folk som har litt erfaring fra tidligere år, deriblant oss selv, og den der godfølelsen på norske konkurranser med en kommentator, holdt jeg på å si, som er proff, scenevant og kan være morsom å prate og underholde folk. Det å ha med, dra opp litt grann karakterer fra publikum som er der, kjøre en gjesteposør, ikke sant? Det der å få tilbake den der godfølelsen og det show og den der... Det er noe som vi er så utrolig keen på å få til, men det blir liksom drept hele tiden av en kjempe masse mennesker som bare skal liksom, du skal på scenen, du skal igjennom, og så ut, og så videre, scenen, gjennom, ut, og så videre, fordi at vi skal rekke dette her.
Ja, vi har så lyst til å prøve å liksom få tilbake den godfølelsen. Men det blir jo bedre nå hvis det er på to dager. Ja, da blir det muligheter. Så, og jeg vet jo, jeg kjenner jo disse i forbundet, og dette her kjempegodt, og vet jo at de også vil dette. Men det er liksom praktiske og gjennomførbare ting som alltid setter en stopper for det. Så det hadde vært så morsomt å kanskje prøve å gjort noen grep som tar tilbake litt av underholdningen og show og det der, at ikke det bare liksom er en sånn maskin som kjører gjennom alt hele tiden. Det tror jeg de er helt enige i. Eller hva, Elise? Skal ta meg videre. Ja. Gjør det. Gjør det. Så, og det som vi sa, vi på 90-tallet så hadde vi jo, nå husker jeg ikke navnet hans heller, men vi hadde en sånn Radio 1-host-stjerne som var konferansier. Han kunne jo ikke bodybuilding eller fitness, han. Men han var ekstremt morsom. Og når vi trengte en sånn en som kan kvartvendinger og dobbelt ditt og det ene med det andre, så var det en annen en som hadde mikrofon, eller hoveddommer, ikke sant? Men hans karakteren som stod på scenen, han var morsom og underholdende og gjorde det gøy å se på. Så det er en sånn nøkkelrolle som jeg anbefaler veldig å jobbe med. Kanskje en jobb for deg, Jon? Nei. Hvem skal ta bilder da? Ja, hvem skal ta bilder da? Nei da, jeg tenker mer en sånn nå har vi jo reality-kjendiser under enhver busk som helt sikkert mange hadde stilt opp for å få den der greia der sånn, og det er mange av de som er kjempemorsomme, og så det tror jeg ikke er noe problem å få til. Vet du, han er han chartersvein, vet du, kan sette han opp på scenen der. Det var å dra han litt langt, men du skjønner hva jeg mener. Ja. Så det er liksom, ja, det er en oppfordring til Miss President om å ta sånne ting videre inn i styret. Ja, så bra. Så, nei, da hvis ikke du har noe sånne svære, nye ting. Ja, det har vel ikke skjedd så mye siste perioden. Nei. En ting jeg kan ta med er jo at vanligvis må man kompensere seg til å være med på NM. Ja. Så har vi ikke noe debutantstevne. Da åpner vi for at alle kan være med rett på NM. Ja. Riktig. Ja. Men det blir kun i år. Det blir borte fra neste år igjen. Ja. Ja, det er en sånn covid-19 ekstra greie. Nemlig. Ja. Ja. Ja, men det er viktig informasjon, at man vet det da. Så, andre praktiske opplysninger, altså for de som da vil være med på NM, de vanlige rutinene med å melde seg på. Og bare begynne å trene på mandag, ja. Og så kommer vi med mer informasjon. Vi holder på å lage plakaten og sånn. Ok, så bra. Kult. Ja, men det er bra. Da får du rett og slett bare fortsette å feire søstra di, og så kose deg på Hamar. Takk for det. Så bra. Snakkes vi. Det gjør vi. Takk for at du ville være med en liten snutt. Vi snakker om det. Så bra. Snakkes, Elise. Vi snakkes. Ha det. Ja, vi kunne egentlig bare ta en liten bare... Ja. Jeg klappet, ja, men da trengte jeg ikke å klappe. Ja, klapp igjen da. Japp, da ja. Har vi hatt en runde med to kjente damer i miljøet. Så bra. Det hørtes jævlig feil ut. Vi har ikke hatt en runde med to kjente damer. Vi har snakket med dem. det kan man tolke som man vil. Ja, nei da, det har vært... Jævlig gøy at det blir NM da. Ja, det er... At det blir i hvert fall en konkurranse i år. Ja. Ja, for det blir eneste konkurransen i år, faktisk. Det gjør det. Det er, her i Norge i hvert fall. Det er ganske tragisk, egentlig. Men sånn er det. Det er sånn situasjonen har blitt, og det er jo bra at det blir et NM. Mm. Jeg håper virkelig at alle de som har hatt... De som nå sitter med sånn nestenform, og ikke har mer enn sånn som deg, da, 6 uker til formen, liksom, eller kanskje litt til, da. Men i hvert fall har tid og mulighet til å komme i den formen, hiver seg rundt og blir med. Ja. Jeg tror det kan bli veldig mange som stiller nå. Ja, jeg er litt sånn, jeg tror det kan bli mange, men så tror jeg også at det kan være en del som har
har tenkt at, vet du hva, jeg tar våren. Fordi at nå har jeg ikke fått trent ordentlig på en stund, jeg har ikke fått spist ordentlig på en stund. Ja, men det er likevel, sant det. Det er liksom, jeg er litt sånn at det kan, men jeg håper jo og krysser alle fingre for at vi får et overfylt NM selvfølgelig. Men jeg tror også det kan være en del som tenker at jeg tar våren, for da har jeg noen ekstra måneder til å komme inn i systemet ordentlig igjen, liksom. Så, men jeg vet jo ikke, det her er bare synsing og... Det er jo en stund til november, altså. Det er det, altså. Vi har gjort rimelig mye, og de fleste har jo fått trent på en eller annen måte. Ja. Man har jo som, eller, de fleste har jo ikke mistet noe, eller muskelmasse. Nei, man har nok bibeholdt seg selv ganske greit, liksom. Ja. Så. Og de som virkelig vil trene, de får trent. Ja, ja, ja. Trent får man. Så, ja, så Samir, han er jo i full def nå. Ja, han har 6 uker til konkurranse eller noe sånt. Ja, han ser ut som han skulle på scenen i morgen. Ja, ja. Så, jeg så han skrev også at det var en veldig rar følelse av å være på 100% oppkjøring og def og hele pakka, og ikke vite om det faktisk blir konkurranse. Nei, nettopp. Det, for der, han er jo i Dubai, og han vet jo ikke om de får lov å fly ut fra Dubai til den konkurransen som da er planlagt til, ikke sant? Enda. Det var noe, var det i hvor, nei, hvor var det han skulle stille her? Ja, nei, det husker det jeg ikke. Asien, det var noe Asien, tror jeg. Der, ja, ja. Så, ja, det var det. Jeg lurer på om det var Sør-Korea. Men det er klart, han er jo et nivå ja. Der, så... Så det er litt annerledes, men allikevel, det er god nok tid for folk til å komme i form og bli med på NM. Ja, altså. Ja, ja, ja. I hvert fall for den store gjengen som skulle konkurrere ja. på GP og så videre. Helt klart. Helt klart. Det får vi satse på å håpe og oppfordre til at folk gidder. Mm. Så det blir veldig spennende med det på da, Eidsvoll. Ja. Som jeg har sagt før, jeg har jo litt erfaring med det å arrangere konkurranse på et sånn type sted. Mm. Og det kan bli kjempebra. Det er bare at det krever en god del mer forarbeid. Mm. Man må for eksempel liksom, bygge opp scener. Ja, for det må være ganske høyt opp, slik at alle som sitter bak ja, og, salen ser. Ikke sant? Hvis du da, nå har ikke jeg vært der, men de bildene jeg har sett, så ser du at det er et flatt gulv. Mm. Og da står jo alle stolene på rad og rekke, ikke sant? Og så var det på Gardermoen Open også. Gardermoen Open var jo sånn også, ikke sant? Mm. Og da må scenen et lite hatt opp for at de som sitter bakerst skal se, ikke sant? Så det er en egen greie, det altså, å bygge et helt sånn scenearrangement i forhold til å komme til å si, dekka bord på konserthuset eller Chateau Neuf. Eller, ja. Mm. Så, men det kan jo også bli veldig, eller kommer til å bli veldig bra også, fordi at da har man liksom litt styr på hvordan det skal se ut. Da. Mm. Det er ikke hengt opp og bundet fast i hvordan det faktisk ser ut på stedet fra før. Mm. Så det tror jeg kan bli bra. Og dette her med at det er kort vei fra Gardermoen og kort vei fra Oslo. Ja, det er jo relativt kort. Det er relativt ja, kort ja, vei. Ja. Og jeg tror på den der greia med at det er gratis parkering er så ekstra. Ja, vet du hva? Det har så mye å si. Ja, det er at det at du må bruke en ekstra 1000 da på å parkere, liksom, det stopper, tror jeg, enormt mange for å gidde å komme og se på. Ja, for hvis du skal da når du har vært i Oslo, ikke sant? For eksempel da på Grand Prix, det har vært over 2 dager. Mm. Det er som du sier, det er 1000 spenn i parkering, altså. Det er 1000 spenn i parkering, det er det. Og hvis du da i tillegg også kommer et stykke unna da, og skal lage en Oslo-helg av dette, ikke sant? Som veldig, veldig mange gjør da. Mm. Så skal du skal reise til Oslo, og så skal du ha hotell, mat og hele det der, og kos på kvelden, og kanskje litt en øl og en drink her og der, og, ikke sant? Det blir en kostnad. Ja, ja. Nå er det en kosehelg jeg anbefaler folk å ta da. Mm-hmm. Men allikevel, det er en kostnad som er mye større. Jeg skjønner at mange vurderer det. Ja, det er litt sånn så jeg har veldig troa på det der å gjøre det andre steder. Ja, ja, helt klart. Kjempebra at Stavanger gutta fortsatt har lyst til å ha det neste år. Mm. Stavanger er kjempemiljø i. Ja, jeg husker jo Stavanger Open. Jeg har selv vært med i Stavanger Open for mange år siden, og det er gøy. Det er det altså. Det er dritgøy. Det er det altså. Og det er kjempegjeng. Og bra arrangerte konkurranser også. Ja, ja, så absolutt. Og nå ble det jo, jeg tror ikke det ble noe tap og noe sånt for de som nå stilte seg økonomisk ansvarlige og arrangører og sånn i år. Så er jo de tydeligvis keen på å fortsette, og det er knallbra. Så får vi jo se hvor vi ender det neste år igjen. For det er gøy at man kan hoppe rundt. Absolutt. Så håper jeg at styret tar med seg litt av den der viben som vi prøver å sende med, og prøver å gjøre det litt
lite grann i hvert fall. Bare få inn en gjesteposør, bare det hadde laget underverket. To ting. En knallgod konferansier, mm. som et kjent tryne, som kan ta scenen og være morsom, mm. og gjesteposør av et eller annet kaliber. Mm. De to tingene mm. vil liksom kunne øke kvaliteten og underholdningsverdien på en fitnesskonkurranse mm. mye. Det gjør det, det gjør det. Så, og det starter bra med to dager da. Ja. Da får man litt bedre så tid. Så deilig. Ja. Og da som for oss som jobber, liksom folk tror liksom bare at du sitter bare og tar bilder, mm. og det liksom null stress, mm. og jeg flyr rundt litt med kamera. Ja. Men fy fan, det lange dager altså, og man så ødelagt. Det går ikke å beskrive hvor sliten man etter en sånn helg. Det helt sjukt, og for min egen del så er det jo ikke slutt da heller. Nei. Ikke sant? Altså jeg sitter jo da gjerne fra klokka, vi vel stort sett med sånn 8:30-ish vi vel på plass. 8:30-9-ish ja. Som regel. Ja. For å rigge opp og gjøre oss klare og den biten der sånn. Og på de verste dagene så har vi jo ikke vært ferdig på set før 10-11 på kvelden. Nettopp. Og da skal vi tilbake. Du skal laste opp dine videoer og intervjuer. Jeg skal sitte og sortere opp mot 15.000 bilder mm. og legge det i kategorier og få det ut på fotomaskin.no. Så den helgen er ekstrem. Det er ekstremt. Det er det. Så, og så er det litt morsomt da. Det her blir jo litt sånn for oss vår del da, men ikke sant? Vi kommer jo på hver eneste konkurranse og er like gira hver gang. Og det liksom, og så går det litt noen timer utover, det begynner, så sitter Andreas og jeg i liksom deres stolene og sier, å fy faen, er det ferdig snart nå, eller? Vi er så lei, vi er så lei. Å herregud, liksom. Ja, det er akkurat det samme hver gang. Når vi kommer på plass, vi gleder oss, og det er dritgøy, ikke sant? Adrenalin på topp. Ja. Og så, det samme hvert år. Ja, det er artig. Men sånn er det, men like idioter så er vi der hver gang uansett. Ja, det er gøy da. Det er gøy. Det er en passion. Det er slitsomt, men det er gøy. Ja, det er det. Så absolutt, det er en greie. Det ville vært veldig rart å ikke vært der. Jeg hadde jo en runde på Sandefjord hvor jeg ikke var der. På grunn av litt sånne, ja, det var noen tekniske greier med arrangører og sånn, men samme av det. Men da var det ett år jeg ikke var der. Nei, det var noe som manglet, altså. Det var det. Absolutt noe som manglet. Ikke sant? Det lukta stemning av folk. Så det har vært veldig savnet nå, så jeg er veldig glad for at det lysner igjen. Mm. Så vi gleder oss veldig. Ja, absolutt. Ja. Absolutt. Så vi skal skyte på med det ene og det andre, så får vi... Jeg vet ikke om vi rekker noen podcast akkurat til det. Ja, jeg skulle akkurat til å si det. Vi må prøve å få til noe da. Det hadde vært gøy å få til noe altså. Så vi må prøve å planlegge litt rundt det altså. Ha et eller annet studio satt opp i området der eller noe sånt. Vi må finne en løsning på det. Ja, vi må finne en løsning på det. Så ja, noe finner vi på. Vi finner ut av det. Ja. Så bra. Så bra. Da er vi vel klare for denne gang. Da tar vi helgen. Da tar vi helgen igjen. Så bra. Takk for i dag. Takk for i dag.